morgen. Snu oss, prat med smekken. Ah. God kveld og velkommen til Snusprat med smekken. Og i dag skal vi kikke på Thunder Wintergreen ekstra sterk porsjon. Dette var en av de første Wintergreen snusa jeg prøvde, og det var ganske tidlig i V2 sin historie. Jeg vil tippe rundt 2006-2007. Og jeg husker at jeg synes dette her var en spesiell lukt og en spesiell smak, noe jeg absolutt synes var interessant. Men jeg husker også det at jeg synes at det ikke oste kvalitet ta denne snusen. Men nå er det jo flere år siden jeg har brukt den i, og jeg hadde glemt alt det negative, så nå kjøpte jeg 4 bokser for å få litt avveksling fra Jacobsons Wintergreen, ikke at jeg er lei den, men det skader noe aldri med litt forandring. Har V2 endret oppskriften på denne snusen? Har mine smaksløker tilpasset seg til å like den? Blir Thunder Wintergreen ekstra sterk min nye faste porsjonsnus? Det får du vite etter vi har tatt en kikk på boksen. Thunder porsjon. Extra strong Winter G. Og på lokket står det Thunder, feel in the thunder. Litt snodig at de har gått for kvit skrift på lokket mens den er grønn rundt. Tidligere så var det grønn skrift på lokket også. Og ellers så er det det vanlige, vi har en slags karbonfiber-lignende design i bakgrunnen med lyn over. Boksen har et stort og djupt catchlid, og det er knall. Porsjonene, de er på 1 gram, fuktigheten er på rundt 50%, og nikotininnholdet er på 16 mg per gram. V2 var jo en av de første til å satse ordentlig på sterk snus, og det var jo tydeligvis veldig lurt av dem, for det har jo vært i standarden i Norge nå. Det var ikke fryktelig mye snus på 16 mg for 10 år siden, så jeg tror V2 skal ha mye til æra for at det har vært slik som det har blitt. Blitt som det har blitt, vært som det har vært. Ja, om det er positivt eller negativt, det vet jeg nå ikke, men en snus på 16 mg er nå ikke noe jeg har noe imot i hvert fall. Så får vi ta en prat om lukt og smak da. Thunder Wintergreen Extra Strong, den lukter veldig rart. Du kjenner at det er en Wintergreen-greie der, du skjønner at dette skal være Wintergreen, men det lukter ikke godt. Det lukter nesten svidd plastikk med hint av veldig kunstig Wintergreen bak. Det lukter brent, og det lukter kjemisk, og det er ikke noe tobakslukt eller noe enda som kan dra opp karakteren på lukta. Nei, altså, helt ærlig talt, jeg kjenner bare at det lukter skikkelig svidd plastikk, og denne falske, ekle Wintergreen bak. Men kanskje smaken er bedre enn lukta? Vel, den har en veldig kunstig og snodig Wintergreen smak, men den er slett ikke så ille som lukta. Så dette her er helt klart en slik snus som du bare ikke lukter på, bare legger den rett opp i leppa. Og tidvis så er det en ganske bitter smak altså, men det er ikke en kraftig Wintergreen. Og det er ikke noe sødme, og det er ikke noe salt. Og den renner ikke så veldig fort, det skal den ha, men hvis den først begynner å renne, så blir smaken så bitter at snusen må bare ut med en gang. Altså, det går fint an å bruke denne snusen her, men kanskje helst hvis du greier å la vare og tenke på at det er Wintergreen. Og om du kun tenker at du trenger en snus, og helst en ekstra sterk snus da, og du greier å la vare og tenke på smaken, så går denne her greit. Men jeg ser ikke helt noe annet i bruksområdet, men mener du har veldig tilpasset smaksløk. Tilpasset smaksløker, ja, for det å kjøpe denne her for Wintergreen smaken, nei, ikke gjør det. Jeg kan ikke gjøre det i hvert fall. Og jeg husker jeg tenkte i de baner for 10 år siden også, men det er så mye mer tydelig nå, nå som jeg har prøvd any snus, Wintergreen snus, av mye høyere kvalitet, og ikke minst etter at jeg har prøvd ordentlig amerikansk dip. Og det er jo på ingen måte slik at jeg har noen verdens ting imot V2. De har jo noen skikkelig bra produkter. Men denne snusen, den minner meg bare om det jeg tenkte da jeg prøvde den for 10 år siden. Og V2 var helt nytt, og det var billig. Og jeg tenkte at dette er billig snus for en grunn. Men det er jo ikke slik lenger. Frosted-serien synes jeg er skikkelig bra. Thunder X var super, og julesnusen er knall. Men her er det den samme oppskriften som det var for 10 år siden, og sammenlignet med Jacobsons Wintergreen, så er denne her helt elendig. Det er ingenting her som minner om ordentlig god Wintergreen-smak, og den har dessverre heller ingen andre kvaliteter som kan redde den. Men Thunder har jo også en såkalt chewing tobacco som de har med Wintergreen-smak. Og grunnen til at den heter chewing tobacco er jo fordi at det er jo forbudt med snus i EU-land,
Så da heter den chewing tobacco, og den har en litt annen farge og konsistens enn vanlig svensk løsnøs. Men det er basically det det er. Og jeg testet en 2-3 bokser med den Wintergreen i enten i år eller i fjor, men den hadde ikke samme smaken som porsjonsnøsen. Den var mye bedre. Og for en god del år siden så var det også en Thunder Long Cut Wintergreen. Ja, noe så sjeldent som en Long Cut snus. Og den også, mener jeg å huske, var mye bedre enn denne her. Den er jo ikke å få tak i her til lands lenger. Og så vidt jeg vet, så er det eneste landet du kan få tak i den i, det er i Tjekkia, tror jeg. Ta alle ting. Det er jo fryktelig synd at den ikke er å få kjøpt lenger, for det konseptet er jo genialt. Fjerne de ekstra potensielle TSNA som er i amerikansk dip, men behølle formatet. Nei, den kunne jeg virkelig ønske de solgte. Jeg har spurt om da, bare prøve å selge den i Norge litt mer, eller? Og de bare, nei. Det er gørt altså, for det tror jeg fort kunne vært i en fast løsnøs for min del. Men du må ikke tro at det er bare lett å være så hard mot Thunder Wintergreen Extra Strong porsjon. Som sagt så hadde jeg jo glemt alt det negative i husommen. Jeg hadde jo ordentlig lyst til å like den, og jeg gleder meg til å åpne boksen. Jeg tenkte kanskje dette blir en ny åpenbaring. Kanskje denne er like god, minst like god som Jacobsons Wintergreen. Men så fort jeg åpner den da, så kommer jo alle de minnen tilbake. Og som jeg sa, det blir nesten enda verre nå som jeg har prøvd ting som er bedre. Er jeg en Jacobsons fanboy? Ha! Helt klart! Jeg er jo det, men det er jo ikke uten grunn. Det er for det at Gotland Snus, de har greid å lage den beste Wintergreen snusen som er. Dette ble jo ikke en veldig positiv video, og det er synd. Jeg synes det er kjedelig. Det er ikke noe artig å drive og lage negative videoer, men jeg driver med folkeopplysning, og da lytter jeg gi deg mine meninger helt usminke. Og denne snusen, den kan jeg ikke anbefale. Men jeg vil nå ikke avslutte med å være skikkelig V2-negativ. Hørtes ut som en rar blåtype. Men julesnusen vi så på sist, den var jo helt fenomenal. Og neste gang vi skal se på et Thunder-produkt, så er det en av mine favorittløsnusser. Men da gjenstår det bare å si takk for meg, takk for at du så på, og smekken ut. Nei, jeg får ikke telle dette her, jeg altså.